Mitt navn Alf Ole Oskal. Jeg født og oppvokst i Kautokeino. Jeg I dag I en alder av 74 år. Det jeg tenker mest på når jeg ser tilbake til Kautokeino, jeg bor forresten I Asker I dag, men det jeg tenker når jeg ser tilbake til minner fra Kautokeino, det først og fremst min oppvekst og barndommen der oppe. Det som kommer sterkest fram, det jo mitt forhold jeg hadde til bestefar, Johan Andreas Oskal. Og det vi gjorde sammen. Jeg var nærmest sånn hjelpegutt hos han. Det som var vesentlig, som jeg var med på, det var å hente høy og ved med reinsdyr som han fikk hjem til seg på vinteren når samene kom inn på vidda med reinen. For da hadde han avtale om å få kjørerein hjem til seg. Og da var det jo slik at de drev gårdsbruk og måtte ha tilleggsslåtte. Og da var det veldig, for det var lite jordsmonn på kirkestedet til å fø de kyrne de hadde. Så da hadde de tilleggsslåtte, og det vil si at de reiste opp og slo høy, og la det opp I såter, cirka 1 meter fra bakken, når det var tørt. Og så stod det der til vinteren kom, og så kjørte vi opp med rein, og hentet det høye ned til kirkestedet. Og da kjørte vi opp langs Kautokeinoelva. Og de største minnene jeg har derfra, det jo når jeg satt på reinlasset, på høylasset, og det var fullmåne, og vi kom ned igjen, kjørende ned langs elva. Det var ganske sterke minner, og det var en lydelse, for å si det sånn. Det var også at vi måtte hente ved, for det var jo lite brensel på kirkestedet. Det vet vi jo at det hugg med det alt som var rundt. Før I gamle dager så var det jo masse skog på kirkestedet, men de som bodde der den gangen, de tenkte at vi trengte ved, og da hogg de ned all veden. For det var I deres tid, tenkte de. Og så derfor så det jo ganske bart rundt kirkestedet I dag, men så har jo skogen vokst opp langs elver og sånt, og litt I utmarka. Så da hentet vi også ved ned på vinteren med lange raider. Ja, det var ikke så voldsomt, men kanskje en 8-10 dyr som han hadde etter hverandre, og da var jeg hjelper. Og så var jeg selvfølgelig kledd I bellinger og persk og skaller, som det var vanlig den gangen. Og Karen Anna Loje som sydde mine bellinger den gangen. Og det brukte jo jeg som sagt hele tiden, og når jeg var på tur med bestefar. Det som også slår meg, det jo når jeg tenker tilbake på skolen og oppveksten der, hvordan skolen var organisert. Det var jo både barn fra kirkestedet som snakket norsk, og så var det oss og de andre som snakket samisk. Men vi lekte jo sammen I friminutter og sånn. De snakket samisk til oss, og vi snakket norsk til dem. Jeg har for øvrig norsk som morsmål, så jeg har ikke praktisert det samiske språket I min oppvekst. Bortsett fra på mine eldre dager, når jeg var begynt å jobbe på trygdekontoret I Kautokeino, så var jeg nødt til å bruke litt samisk så godt jeg kunne for å ekspedere folk som kom innom som ikke kunne norsk. Da fikk jeg blant annet skryt av sjefen en gang, Oddmund Sandvik, som sa, Alf Ole, du snakker jo samisk som en gud. Men det var jo så den delen av meg. Og ellers så tenker jeg tilbake til ABC-a vi hadde. Hva heter Vik, tror jeg, heter hun som har skrevet den ABC-a, men nok om det. Det var det som stod om nordlyset I ABC-a, og det var Nordlys, nordlys, renner med grønn kofte. Fettbit I munnen, jeg erter deg. Si, bestemor kommer ut og sier, ikke spott det som hører Gud til. Og dette med nordlyset har faktisk vært skremmende, og at man skal respektere nordlyset, det var noe som man vokste opp med. Og kunne være skummelt med den svære himmelen som oppe I Kautokeino, og hvor det var skikkelig nordlys. Det var noe som, akkurat som det kom for å ta deg, for det gikk så lavt. Og det jo sterke minner du har fra nordlyset. Så når vi snakker om nordlys I dag, her sørpå, så kan nesten le ut av det I forhold til det man opplevde på vidda.
Det går ikke an å sammenligne det kraftige nordlyset som var der. Og det på grunn av den store himmelen vi har, på grunn av flatt landskap. Så det var det så. Ellers så var jo jeg selvfølgelig aktiv i idrett, og gikk jo på skøyter på den første isen som la seg på vannet. Og vi brøyta opp skøytebaner og så videre, og gikk på skøyter så lenge til vi ikke klarte å holde banen oppe. Og så var det ski, da var det langrenn på skolen, og så var det jo selvfølgelig hopprenn, og det ble min lidenskap etter hvert. Så hopping har jeg holdt på med også som veteran nå i siste tiden. Det var bare 5 år siden jeg sist var med i et hopprenn. Jeg har vært med i OL og VM for veteraner, uten noen større resultater, men jeg er i hvert fall Norgesmester for veteraner kombinert i mitt første renn jeg var med i. Så det har vært den store lidenskap, det har vært hopping. Ellers så begynte jeg på trygdekontoret i Kautokeino i 71, og jobbet der i 4 år. Så fikk jeg jobb på Kvænangen trygdekontor, og jobbet der i 3 år, og så reiste jeg til Bodø og tok høyskolen for trygdestudenter 1 år, og så kom jeg tilbake til Kvænangen, for så å flytte sørover i 79. Og da bodde vi på 4 år på Otta, hvor vi giftet oss og fikk 2 barn, og så de født på Lillehammer. Og kona mi traff jeg i 1974, for hun kom opp til Kautokeino for å gå på det samiske yrkesskole, og jeg var ute og sjekket jentene den kvelden hun kom opp, og siden så har vi vært sammen. Så det er litt av familiehistorien min. Så i dag så bor jeg i Asker og er pensjonist, og har jobbet i trygdetaten i 49 år, og har trivdes med det. Og så nå nyter jeg pensjonslivet. Pensjonistlivet, det vel, skal jeg si. Ja, det var jo slik når vi vokste opp at vi var jo, måtte bidra med litt matauk, og det innebar at vi satte garn opp i Sotomarslabbal spesielt. Der satte vi gjeddegarn og fikk masse gjedder, og mamma var en ekspert til å lage gjeddekaker, så det er de beste fiskekakene jeg noensinne har fått. Det var de som mamma lagde. Og ellers så fisket vi jo sik, og vi fisket røye og sånt i det forskjellige vann. Og så var det jo fortsatt på vinter, så var det jo isfiske. Og vi gikk jo på ski på våren før vi fikk noe som heter snøskuter og sånt, så da gikk vi jo på ski opp til fjellvannene, opp i Vorasjvari og Varnajavri og fiska, Arslagasjavri og så de vannene som ligger oppe på Vorasjvari. Og etter hvert så bygde jo pappa og de hytter nede ved Vorasjvari, og den brukte jo vi veldig mye. Men så fikk jeg jo snøskuter i voksen alder, og den brukte jo jeg i 10 år der oppe. Og jeg har et artig minne fra den gang, fordi at Sonja og Harald gifta seg og var på bryllupsreise oppe i Kautokeino og var inne med en samejord øst for Kautokeino. Og ja, det ble øst for Kautokeino mot Autski den veien. Og da kjørte jeg 2 journalister fra VG opp dit, for de skulle jo fotografere. Så da var det opp Gironvari og innover der i full fart, og så det var jo artig å komme fram der også og oppleve det. Så sånn sett så var det jo som sagt en del jakt og fiske. Vi drev både rypejakt og harejakt og sånn opp i Kautokeino. Etter at jeg flyttet derfra, kom gjerne opp, var jeg sammen med pappa og jakta der oppe, og sammen med noen kompiser. Så det var jo også veldig ofte var jakta vi alene, spesielt hvitrypejakt var veldig interessant, og da var vi oppe på Satomaras, der ovenfor mot Autski den veien, der var det veldig fint rypeterreng. Så det var en lidenskap det også, så lenge jeg bodde der oppe. Men
Det har ikke blitt så mye av det siste året. Jeg kom nedover til Otta når vi flyttet sørover i 79, så fikk jeg jakte en del opp i Rondane og Jotunheimen. Og det var jo veldig artig det da. Så jeg tok med meg mye ut av den erfaringen jeg hadde hjemmefra sørover. Jeg var jo en av de første som var med i Kautokeino skolemusikk når den ble startet. Og der har jeg veldig fine minner, fordi at Nordbottens turisttrafikkforening hyrte da Kautokeino skolekorps til å drive en turisttrafikkampanje for Nordkalotten. Og da reiste vi ned både til Malmö og Göteborg, vi var nede i Jokkmokk på marknader og forskjellige turer til Sverige. Så det var sånne svenske turer vi hadde, men alt var jo gratis. Og vi reiste rundt da på store sånne forretningsbygg og spilte innpå der og gikk opp trapper og slo trommer opp igjennom. Og det var veldig trekkplasser da for Nordkalotten å vise oss i samedrakter. Og det største opplevelsen var jo selvfølgelig da vi skulle opptre på Nya Ullevi, hvor vi skulle, det var EM-kvalifisering var det mellom Sverige og Østerrike, og vi skulle spille den østerrikske og den svenske nasjonalsang, og så i pausen så defilerte vi på gressmatta i samedrakter og bjekksko alle sammen. Så det var et voldsomt trekkplaster og en voldsomt opplevelse som jeg har med meg fra den gangen. Da kom jo med en gang på dette her med multeplukking også, som var så viktig i oppveksten, og hvor man måtte ut i multemyra uansett hvor mye mygg det var. Og det var ikke bare artig å plukke bær, det var nærmest en plikt for å få til nok multer til vinteren i familien. Så det kunne være 40-50 kilo i løpet av til vinteren, som vi både sylta ned, og det var jo ikke, vi frøs jo ikke, vi fikk vel ikke fryseboks så den gangen jeg var liten, så når det gjaldt fiskemat og sånt, så kom det jo bulldosere opp fra Alta, for veien var jo ikke gjennomgangsvei til Alta. Så øver de og kjørte jo sånne bulldoserkaravaner oppe over fjellet, over Beskades og ned til Solovam og videre oppover. Og så fikk vi jo fisk fra Alta da, og den måtte vi greve ned i snøskaveren, for vi hadde ikke fryseboks. Så det var den måten. Men så ble det jo fiskehandler i Kautokeino etter hvert. Mortensen kom jo dit opp og begynte å selge fisk, så da fikk vi jo kjøpt mye sjøfisk. Ja, jeg jakta ikke ender i vanlig forstand, sånn som de guttene drev med, for de satte ut sånne lokkender og sånt for å få finne. Men jeg og pappa, vi skjøt en del vannfugler på sånne dammer som lå rundt omkring. Og så kastet vi fiskesnøre med krok på etter fuglen som lå død i vannet, og så dro vi den inn til land. Sånn har jeg vært mye på, og jakta mye på den måten. Det er jo også et veldig artig minne.